Norges. Vi ska till Oppdal och Ramaskrik 21. Ja. Woohoo! Så det blir 4 dagar I Skrekkenstein. I Skrekkenstein, så det blir gøy. Så nå har vi jo da begynt å kjøre opp mot, fra Østfold til Trøndelag da. Ja, vi har passert Nebbenes. Mm. Så neste stopp nå blir vel en liten bollestopp? Ja, vi må ha et lite bollestopp. Ja. Men ja, det skal bli artig da, å møte litt folk med felles interesser og mye sånn skrekk folk vi ikke har sett på en god stund. Ja, se mye kul film. Ja, så dette blir bra. Det blir bra. Da vi på det vakreste stedet på jord. Kurt. Bolleland. Bolleland. Vi hører hjemme I Bolleland. I Bolleland, I Bolleland, I Bolleland. Og alt sitt som bolleskap, det hører hjemme I Bolleland. Ja, så vi kan, det blir liksom ikke ramaskrik uten at vi stopper på Espas og kjøper oss noen boller. Det ikke så lenge siden du var her, Kurt, for du kjørte Teslaen din inn I Bolleland-skiltet, ikke sant? Kjente han som satt på do. Ja. Jeg tenkte jeg skulle besøke han. Surprise! Du tar litt sånn glory hole til et helt nytt nivå. Nå skal vi gå inn og få oss noen boller. Så, into Bolleland! And we go! How are you? Ser du noen som skiller på bollemangen, måtte jeg på seg? Det kan være sånn litt krem på. Ja, ja. Hva har vi I påsen? Nå må vi blenge opp en bolle, så må vi ta en liten smakstest. Prøver den først vi da, med krem og sjokolade. Gjør det. Mm. Den satt godt, den. Ja, det var bra. Mm. Hvor mange boller fra en bolleskala på 1 til 10 boller gir du denne bollen? 10. Åh. Gleder du deg nå? Nå gleder jeg meg. Mm. Det ikke noe som som å sitte og spise bolle og se ut over Mjøsen. Jeg enig der. Det en tier på bolleskalaen, det her. Det veldig godt. Fersk og god. Vi kommet til snøens rike. Vi på... Velkommen til Dombås. Vi på Dombås, og ja, selv helter må ha litt mat å drikke, så da blir det en liten pause før vi kjører videre snøfenken. I snøfenken til Oppdal. Har vi spist litt mat vi, Chris? Ja, det var godt med en elgburger-tallerken, altså. Vi fikk jo også laget en burgerbaron-video I samme slengen. Mm-hmm. Så den kommer jo på YouTube om litt, ikke helt enda. Snart. Ja. Nå vi jo på siste stretch mot Oppdal. Ja, på vei over fjellet. Ja, og begynte å komme litt snø og sånn da. Så nå kan jeg liksom bare nesten kjenne smaken av popcorn og lukta skrekkfilm. Så det blir bra det her. Ja, vi gleder oss fortsatt vidt til å møte masse kule folk og se mye bra film. Mm. Så bare vi kommer oss over dette snøete fjellet også, og når lastebilen bak her ikke fortsetter å leke duel med oss, så blir dette bra det. Det jo litt synd at været visst nok har satt en stopper for utvisning av Pet Sematary, men sånn må det bare nesten bli. Men det mye annet vi kan glede oss til da. Absolutt. Da vi endelig her på Ramaskrik, og vi har jo ikke noe tid til Oppdal min, så nå skal vi bare rett inn og se på Mick Garris sin Sleepwalkers. Ja. Jeg har et sånn kjempenostalgisk forhold til denne filmen. Den kom I 1992. Jeg tror jeg ventet kanskje til 1993 med å få sett den, sånn ordentlig. Sånn på en sånn piratkopiert VHS. For når den først kom på video, så var det sånn, nummer 1 I USA, altså, wow, ja, takk skal du ha for at vi ikke fikk sett den. I'm Mick Garris, and I want to welcome you to opening night at the Ramaskrik Film Festival. I wish I could be there with you in person. Maybe next time we'll be able to make it happen. I was fortunate enough to be the director on this mad opus you're about to watch, Stephen King's Sleepwalkers, and I was surprised but not shocked to find out that the film was banned in Norway in 1992 when the film was released.
Stephen King's Sleepwalkers. Ja, det var Sleepwalkers det. Ja, og det var også første gang jeg har sett Sleepwalkers. Jeg vet ikke, sånn helt kort hvis du skal si hva den handler om. Nei, den handler jo om shapeshifting, veldig kort. Og en mor-sønn-relasjon. En mor og sønn som har en veldig god relasjon, kan jeg vel si. Ses igjen, for det her var gøy alle takker, altså. Så fikk vi også en liten Q&A med Mick Garris på Zoom, da. Ja, I tillegg til en intro, så svarte vi på spørsmål fra tilskueren, og også fra en, så, ja, en hva skal vi kalle det, programleder, eller ja, en her på Ramaskrik, da, som også stilte spørsmål. Altså, det var veldig gøy, så ja, Sleepwalkers ble makekast 5 fra meg, så det var gøy. Live any place and any time I'd live here in London in the 60s. Ja, det rett fra Sleepwalkers til Last Night in Soho. Ja, vi rider ikke på løvbæra, vi. Nei, det gjør vi ikke. Og jeg vet egentlig ikke noe mer om den, at det, Edgar Wright som har regi. Litt humor og litt gore, kanskje? Det burde jo bli det. Hopper litt på begge, egentlig. Usynning, da. Ja. You can't save me. Ja, det var ikke helt sånn type Edgar Wright-film jeg kanskje forventet at vi skulle se. Nei, samtidig veldig original og kul film. Ja, den handler I grove trekk om Eloise, som da en jente som har flyttet til London for å studere mote. Ja. Og så I hybern, hun da leier av en gammel dame, så begynner hun liksom å få sånn syner da, til å se liksom 60-tallet så gjennom en som har bodd der før. Ja, på 60-tallet, og det virker liksom uskyldig og moro, helt frem til hun liksom finner ut at 60-tallet på Soho var ikke bare fryd og gammel, og så skal jeg ikke spoile for mye, men det glir jo liksom over I litt sånn skummelere ting da. Ja. Ja. Og veldig sånn original film egentlig. Ja. Jeg ble overrasket. Stilistisk og kul musikk. Og... Ja, mye bra 60-tallsmusikk der, og så... Ja, den var liksom ikke helt som forventet, men jeg synes at den var ganske kul, altså. Ja, de gav den skikkelig, så den var knallbra. Kanskje en aning litt lang, for det var litt sånn mye sånn snublet og fallet opp igjen. Og, ja, ja. Men ja, den overrasket meg, så det var liksom, det var ikke litt trudde så for å si det hele tatt. Men ja, har du lyst til å rulle en makke, eller? Jeg gjerne gått på en svak femmer, jeg også. Ja, jeg likte den også veldig godt, så jeg også på en femmer, altså. Så den burde dere komme dere på kino og se. Jeg vet ikke når den har premiere. November, tror du? November, ja. Så det den rett rundt hørnet. No Rest for the Wicked. Jeg rakk akkurat å kaste I meg en liten halvliter, men nå det da inn for å se på... Don't Breathe 2. Ja. Så nå skal vi holde pusten I en og en halv time. Det går akkurat. Skrik dag 1 sin siste film Don't Breathe 2 folk bryter seg inn I huset til gammel mann igjen gammel blind mann så ja, det stod vel til forventningen den tenker jeg egentlig altså. Ja, sånn føler vi det første ganske greit ja. Litt nye ideer og... ja, rollen litt byttet da for nå han blinde mannen ikke liksom bad guy, men good guy ja, det liksom det du går på litt her I begge filmene hvem bad guy, hvem Ja, her han vel litt mer mot the good guy på en måte, egentlig. Ja, han samtidig så, ja. Ja, han ikke
ikke uskyldig. Nei, men makekast svak firer, tenker jeg. Ja, tenker du på det? Ja. Så det var jo dag 1. Hva synes du om første dagen? Nei, jeg synes det var en bra dag igjen, ja. Ja, ja absolutt. Og neste år så håper jeg at man fikk studere vær, men ellers... Ja, det jo snøstorm uten alt. Men ja, I morgen det en ny dag, så nå skal vi hjem og sove. Eller hjem til vår Airbnb. Da det morgen på dag 2 på Rammanskrek. Jeg står og steker litt bacon og godeste Kurt. Han, hva gjør du? Jeg lager en liten dag 1-rapport for å se år. Ja. Mm. Og vi fortsetter sånn som vi gjorde I går. Vi hva vi spiser. Ja, så det viktigste måltidet om dagen jo frokost, så da må vi starte ordentlig med bacon og egg. Og så det vel over til Oppdalen Kulturhus da, for å se litt mer I film. Da vi på plass igjen, dag 2 på Rammanskrek. Frokosten fortært og klare for mer film. Ja, se som folk klare for film også, for det begynner å bli en hel menneske her. Ja, og da skal vi jo se på... Litt kortfilm først vel? Ja, eller lang kortfilm work som Work in Progress på et eller annet prosjekt som Fredrik S. Hana lager. Ja. Nei, egentlig ikke vet så mye om. Da lærer vi noe I dag. Ja, og så... Det vel fransk titane. Titane, ja. Og dama bak ro. Ja, og så skal vi se på Argentos The Bird with the Crystal Plumage, eller hva det heter, som heter på norsk, ja. Ja, og så var det vel en til, vel? Det vel noe senere. Ja, vi må vurdere litt utover hva dama vi skal se, men bare heng med, så får dere vite det tidsnok. Jeg synes det har vært veldig kjekt å gå når jeg har reist utlandsk, og at det så mange folk I alle slags land som kjenner til Rammanskrek. Så det ikke bare kjekt å se at dere overlever, men dere også ser ut som å vokse på hvert år, så det veldig, veldig gøy. Jeg skal da vise en work in progress versjon av en kortfilm som jeg har holdt på nå med godt over ja, ett og et halvt år, kanskje. Det var en film som jeg begynte på mens jeg var I sluttfasen på en dokumentarfilm som jeg har lagt. Denne filmen også skal må utforske found footage-sjangeren, som en sjanger som jeg liker veldig godt. Da har vi sett en workprint av Fredrik S. Hana sin nyeste kortfilm, From Beyond. Ja, og den handler vel egentlig om hvordan menneskeheten ville tatt imot en fremmed rase. Ja. Men presentert liksom I form av en rekke klipp og nyhetsinnslag og litt sånn. Footage og sånn. Ja, så litt eksperimentelt. Ja, det ikke helt sånn standard, men jeg synes det var kul, altså. Ja da, det hadde noe for seg. Ja, det jo ikke noe for alle, men kortfilmer jo ofte litt mer sånn eksperimentelle I formen. Kunstfilm på en måte. Ja, så jeg likte den, ja, så skal vi kaste et lite makekast. Et kortfilmmakekast. Tenker jeg firer på den. Så vi Kandisha etterpå. Il y a deux façons de stopper sa malédiction. La première, c'est d'appeler le démon, l'invoquer et de l'exorciser. Mais c'est quoi la seconde? Ja, det handler jo om en demon som heter Kandisha, ja. Som mammon, rett og slett. Virker som en liksom islam-religion, I stedet for våre egne... Ja, så det var en litt sånn fresh vinkel på det, da. Mm. Og hun blir da, kan du fremkalle, og så dreper hun da menn. Kun menn, så det litt sånn feministiske prek på nå. Absolutt. Men den overrasket nå, så vi hadde jo egentlig ikke tenkt å se den. Så endte vi opp med å se den likevel. Ja, for det synes brutal, men også veldig sånn moderne og... Ja. Urban. Så absolutt veldig kul den, så jeg tror jeg havner på en makekast 4 på en parti, så den overrasket jeg litt den, altså. Henger nok rundt der, ja. Mm. Hvem jeg ser her? En kjent person. Ja, gud, immortalized. Ja, du jo, hvor du også? Jeg jo der, ja, og jeg Hvor jeg? Jeg Du må jo være på den ene siden av meg, da. Ja, jeg et eller annet sted her, altså. Men, Satt kanskje på den siden, ja. Ja, du synes best. Men nå ser vi på en sånn utstilling
For det jo 10. gangen Ramaskrik arrangeres. Ja. Så har de ordnet en liten utstilling da, med sånn forskjellige plakater og litt bilder fra diverse. Ja, alle posterene og masse bilder. Altså, ja, ting og tang som har vært der, kjendiser. Ja, da ser du også det henger et bilde der av Brian Houston, som vi møtte her da vi var her I 2019. Brian Jusna, horror legend, the producer and director. First of all, welcome to Norway. Thank you. What do you think of Ramaskrik 19? I'm having a great time. It seems like a great location and wonderful people and good screening room. It's wonderful. Han var jo kult å møte. Kjempegult. Så jeg håper liksom neste Ramaskriken, at det mulig for de gamle heltene å komme fra USA over til Norge da. Det var rare greier. Ja. Veldig rare greier. Titan? Ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal tenke eller tro. Den var veldig spesiell. Crash møter Tetsuo og møter Eraserhead, møter noe du aldri har sett før. Ja, ja. Nei, jeg vet ikke. Ganske psyko-greier, altså. Ja. Jeg vet ikke om vi skal prøve oss på noen synopsis. Det handler I hvert fall om Alexia som får plate I hodet etter en evolusjon når hun liten. Rare greier. Ja. Så når du voksen da. Men jeg vet ikke, har du lyst til å prøve deg på et matkast? Jeg tror ikke jeg skjønner den helt. Jeg tror ikke jeg skjønner hva filmskaperen min. Det jo på en måte kunstfilm med å strekke grenser da. Med å bryte gud. Ja, sånn sett så synes jeg ikke den var så grensesprengende da. Hvis det liksom de etiske grensene. For det toucher du innom liksom både sånn incest opplegg og litt sånt. Ja. Men jeg liksom, jeg synes ikke den så våga, eller? Nei. Nei, tja. Jeg vet ikke, jeg tror jeg havner på en svak firer eller noe der. Ja, jeg legger god vilje til å gi en svak firer, ja. Men, det det, men jeg skjønner ikke en dritt. Men kanskje jeg skjønner litt mer når vi skal spille inn episoden. Som, og da får jeg sovet på. La oss synke litt. Ja. Klare for litt Argento. Absolutt, en klassiker. Hans første regijobb. Bird with a Crystal Plumage, etter som jeg har forstått, så skal den vises på italiensk språk. Ja. Ja, det var det som også er best. Ja, jeg har faktisk ikke sett den, så det blir spennende. Ja da. Ja, det gjør jeg. You are going to watch The Bird with a Crystal Plumage by Dario Argento, and we are happy to have I used to say that if Dario Argento is not available to introduce the movie, we have one person to do it, and that's Alan Jones. First, I'm going to ask you how many people have seen the film already? Ah, a fair proportion. Great. That means for everyone else who's there, I'm not going to be too specific about any plot points, because obviously it works on surprise. No. Bird with the Crystal Plumage is probably one of the most important Italian films ever made. I mean, I could bore you to death by giving you the other 10, but why Crystal Plumage is important? Because it actually kick-started the whole giallo explosion and the industry. If Dario hadn't made that film, literally, I think the Italian film industry would be dead, because he, you know, everyone copied him, everyone followed him for like, you know, from 1970 to 1975, every giallo movie was like this long sort of like title, either including birds, flowers, bees, whatever. and so he actually sort of like created that industry. But okay, I accept that Mario Bava started it with Blood and Blackface, but I mean, Dario
took it and went with it and wrote it, and he's still doing it now. This is new film Occhiali Neri, is exactly that. But so I just wanted to, I mean, Morton asked me to do a little lecture at the beginning. It sounds like it's too school, that. Wanted to give a talk. So I wanted to sort of fill people in on why it was important, why Dario made it, where he came from. Because, you know, he was a very sort of entitled character. I mean, you know, his father literally was Mr. Italian film industry, and his mother was one of the most famous photographers of all time. So the fact that he ended up doing what he did is no surprise, you know. So I wanted to sort of put it in context, and again, why it was important, and why it led on, and why most of the things you see in the film, Dario's still ripping off himself, and why he's now called, why he started being called the Italian Hitchcock, something he hates. But I mean, it's a case of that's what they now say he is. So. Har du fått tatt en Dargento cherry da? Ja, jeg har tatt en del cherryer på Rammenskrik egentlig, ja. Men vi kan jo snakke om filmen helt på siden her da. Det blir jo aldri feil med en giallo, og det ble jo presentert med, sånn med en intro da, av Alan Jones, som en nær venn av Argento, og som også journalist og sånn filmviter. Han har jobbet I BBC blant annet. Frightfest. Ja, så det var jo litt gøy. Og selve filmen da, den var jo, jo typisk giallo, men det er jo den første, som, eller så på en måte som skrudde helt til da. Jeg må si at jeg synes han var kul, ja. I grove trekk så kan jeg fortelle at det handler om en forfatter som heter Sam, som ble vittne til et mordsforsøk av en kvinne I et sånt kunstgalleri. Noe litt off. Ja, noe litt off, men selv om han forfatter og ikke formutter, så tar han likevel og begynner å etterforske dette her, som en sånn typisk trope I giallos, I hvert fall etter dette her. At liksom alle etterforsker seg fra politiet. Ja. Så det jo klassisk giallo da, så på godt og vondt egentlig, men jeg liker I Argento og giallone, ja, så for min del så blir det makekost 5, altså. Ja, her også. Ja. Det kan vel sikkert bli noe annet med. Nei. Så veldig bra film, veldig kult gjensyn. Det første gang jeg har sett den bit italiensk, så det var litt gøy det også. Ja. Da den siste filmen her, dag 2. Vi skal først se en work in progress på en ny film som heter Vikingulven. Ja, jeg håper det en varulvfilm, det I hvert fall en norsk film. Norsk film, vi snakket vel så vidt om den, for vi så en plakat når vi var på Oslo Sci-Fi. Nei, Fredrikstad Sci-Fi-Festival. Ja, riktig. Så ja, den har allerede kjent oss litt på pungen, så vi gleder oss til det. Og bli kjent på pungen, ja. Ja, det liker vi. Og så det Benny Loves You. Ja, som en eller annen sånn bamse som våkner til liv og dreper folk. Ted I horror-utgave. Ja, ja, det blir litt sånn, så det blir artig. Ja. Into the cinema we go! Vi skal vise 5 eller 7 minutter fra filmen vår, som faktisk Nordens, eller Nordens, Skandinavias. Norden. Nordens første varumfilm. Vikingulven, den første norske varulvfilmen I hvert fall. Fortell litt om hvordan dere fikk den ideen. Ja. Nei, vi ville jo lage en film som var litt inspirert av John Landis og amerikansk varulv I London. Og den der, han prøvde å lage en film som hadde den følelsen fra de gode 80-tallsfilmerne med Spielberg og den gjengen der. Da. Og så jobbet med et manus, og så skrev vi manus ut fra det, og så kom han Espen inn og tilførte enda mer 80-tallsfil på det. En dash Stephen King. Ja, litt Stephen King og Spielberg. Og, ja. Du fortalte at du fikk ideen mens du hørte på en podcast. Ja. Jeg hørte på, jeg husker ikke han som spiller Usual Suspects, han den lille fyren, han mekanikeren, han skuespilleren, han har en podcast der han intervjuer, faen han heter det, han det veldig bra da. Han hadde sånn intervju med John Lennon som ble I 3 timer da, og
og så satt jeg og hørte på det, og så, så begynte jeg å høre på Thriller, den platen til Michael Jackson, og snakket litt om den videoinnspillingen og sånt, og tenkte, det var så jævlig kult å lage den film der, og jeg fikk den der følelsen som jeg hadde når jeg var, jeg husker ikke gammel, 6-7 år, og hadde lyst til å se amerikansk varer i London, og ikke fikk lov å se det. Men den der gode 80-talls film der, så det var liksom der det begynte da. Og det håper jeg vi har fått til da. Stig hadde jo skrevet et manus først, som jeg lest, og så fikk jeg lov til å komme inn og gjøre noen endringer på det. Omstrukturert vel litt, og lagde noen nye hovedkarakterer. og ja, tilført forhåpentligvis litt av den her 80-tals-feelingen, og jeg jo en kjempe Stephen King-fan. Jeg har sett Sleepwalkers og sånn på Ramaskrik. Så det en del av de tingene jeg har tilført, tror jeg. Fått inn litt den her Stephen King-småby-følelsen, da. Fy faen, sjekk ut her, folkens! Har du rabis, eller hva? Jeg vet ikke hva du tror at du holder på med her. En ung flicka är dräpt och du kommer hit och pratar om varulvar och vandrarhistorier. Varulven är gående lös här i Nybo. Det är ingen vandrarhistorie. Vi vill ju lage så mycket som möjligt kamera då. Transformationer praktiskt en stor del och så har vi brukt lite CG för att få liksom lyfta det ytterligare, men vi vill ju gå tror jag så långt det är möjligt och lage det som har gjort på gamla måten då. Och vi har ju väldigt flinke folk i Norge då. Så lage proteser och lage effekt makeup. Vi har en amerikaner som har jobbat med John Landis då, som heter Jim Udenberg. Han är ju jävligt flink. Han har jobbat och också var med att designa ulven. De tror de har en ulv som har angrepet och tagit liv av en lokal ungdom. Ulv dräper inte människor. Jag har jaktat detta hela mitt vuxna liv. En varg. En ulv. En varg. Nei, vi synes jo det blir en bra film. Ja. Ja, vi synes jo det. Vi snakket om det i går. Det er jo veldig vanskelig å spå om, men jeg synes det blir en kul film. Jeg veldig glad for at vi har liksom fått en del blod og gør i den, og en del intense skrekkscener og sånn. Spennende. Ja. Ja. Kanskje? Jeg håper det. Ja, jeg håper det. Vi er jo helt blind nå, men... ja, den er gåst. Det må du se av. Jeg tror det funker som fyr. Tro meg når jeg ser at ni har med et blodtørstigt odjur alt gjøre, som måste stoppas før smitten brer om seg. Blodslinjen måste kapas. Ja, da har vi sett et omtrent 7 minutter langt klipp av Norges første varulvfilm, ja. Vikingulven, som kommer på kino i februar 2022. Ja. Jeg må jo si at det lille vi så, det så veldig lovende ut da. Ja, ikke som det var massiv bruk av praktiske effekter. Ja. Norsk skog, det er det lille vi så da. Ja, også CGI selvfølgelig, men vi så også den ulven nå, den så ganske kul ut. Nasty ut den. Ja, så det blir spennende med endelig en norsk varulvfilm, så den kommer vi vel kanskje tilbake til, ja. He can't be bargained with. He doesn't feel pity or remorse. He absolutely will not stop. Until you are dead. Altså, den siste filmen vi så i kveld var en batshit crazy film som heter Benny Loves You, som er en sånn... Killer toy movie. Ja, hvor det er en sånn rød bamsebjørn, som, eller kosedyr, som går banana, så dreper alle da, som
han føler seg trua av da, som liksom elsker eieren hans, så den var uventet. Den kom som lyd fra klar himmel, for den hadde jeg liksom ikke hørt noe om eller forventet noe særlig av. Det var litt sånn Child's Play møter bad taste, hadde jeg beskrevet. Ja, veldig mye splatter og veldig mye humor og mye referanser også. Ja, og litt sånn parodier på ting. Blant annet var det en sånn filmplakat for, som het Into the Future. Ja. Så det var veldig morsom, altså. Så den anbefaler egentlig folk å sjekke ut, for det jo en skjult perle som jeg tror kommer til å gå under radaren til de fleste. Jeg tror vel faktisk at jeg så raus og gir matikast 5 til den, altså. Ja, det var skikkelig kul, ja. Ordentlig gøy. Ja, så en bra avslutning på dag 2 her på Landeskrik i år. Da vi ferdig med dag 2 på Landeskrik, og vi ganske fornøyde, så da avslutter vi med en liten nightcap på Airbnb-en. Aldri så liten lokal pils før vi tar kvelden. Så ses i morgen! Her er dag 3 på Rappmannskrik. Vi har kledd oss for anledningen, ser du. Ja, det er t-skjørtværet da. Ja, i dag er det jo mer i film da, som står på programmet. Ja. Og så er det jo quiz og litt sånn mingling og sånn i kveld. Ja. Og så skal vi spille inn podcasten i dag da. Så vi får prøve å få et litt videoklipp av det også. Vi har planen klar. Ja. Men nå aller først så skal vi se på dokumentar. Ja, det vel et av mine høydepunkter. The History of Horror and Metal. Mm. Metal og horror går jo hånd i hånd. Ja, det gjør det. Gleder meg fælt til det her. Ja, så det blir spennende. Mm. Rock and roll is the devil. And horror is the devil too, so it's perfectly natural. Metal and horror, a perfect match. Det kanskje vært kalt horror and metal fans, name drop movies and bands. Ja, for den var jo kul, den dokumentaren, men jeg slet litt med dramaturgien, for det var liksom ikke noe sånn særlig sånn drevende fremover. Nei, det var heller ikke noe sånn veldig dypende, nei. Så, men det kult, det alltid kult å se Alice Cooper og en stein finansieringsprater, ikke? Ja, jo. Mye interessant her, altså, men det som du sier ble litt mye name-dropping og liksom, du hadde jo Michael Berman som var en host der liksom, men han dukket bare opp sånn artig ramme rundt, men jeg savnet liksom litt mer sånn dramaturgi da, at det var liksom bedre flyt da gjerne liksom en voice-over, for nå ble det bare sånn intervjuer ja. Her ble det veldig mye oppstykket ja. Jeg tenker vel det egentlig beskriver dokumentaren bra oppstykket, så skulle jeg liksom gjerne hatt at den var litt sånn mer dynamisk i fortellestilen da. Ja. Men da har vi sett den nå. Ja, ja, vil du prøve deg på snakke? Skal være litt snill, altså gi en 3. Ja, jeg tenker også at jeg gir den 3. Bare med de samme klippene, jeg vil si, men liksom med litt sånn dramaturgi og litt sånn voiceovers og litt mer som vant litt bedre på sammen, så tror jeg det hadde hamnet på en 4. Altså. Mer dybde. Ja. Da har vi sett kortfilmen Bed. Ja, som handler om en kvinne som er lakenskrekk. Rett og slett. Er rett for å ligge i egen seng, og det er jo tydelig fordi det har skjedd et eller annet der da. Ja. Så det er liksom på en måte et sånn marerittscenario for henne. Ja, og så at det liksom også er et sånt bilde på hennes måte å takle egne traumer på da. Og, ja, så er den jo spilt inn i pandemien, så jeg fikk litt sånn isolasjonsvibber der. Ja, absolutt. Altså, den var interessant, men også, så jeg tenker at den får en makekost 4 av meg i hvert fall. Ja, det gav ikke meg så veldig mye, men den 3 er den i hvert fall verdt. Ja, den var interessant liksom. Den var kort. Den gjør en del med få midler da. Ja, ikke sant. Og så var det vel en av de store Hollywood-produksjonene her på festivalen, nemlig Antlers. What is storytelling? Storytelling started with our indigenous people. Can anyone give me an example of a myth or a story they're afraid of? I
fick liksom Stephen King vibbar den I och med att gör nästan alltid det när det är sån I sån liten by I USA som inte är på kusten då och det är liksom här I mitten av USA där. Då får man alltid den vibben egentligen. Small town USA. Ja, så det handlar väl om en gutt som heter Lukas hvor faren da transformeres til noe han blir angrepet av noe I en sånn gruve og så transformeres jo han til noe da vi trenger ikke spoile for meg men vi kan jo si at det en spin på en mine hva heter det den Winnetou ikke Winnebago Winnebago vel en sånn RV jeg tok også googlet det I sted men nå husker jeg ikke hva heter men det I hvert fall basert på noen indianske myter da Ja. Som noe sånn Windigo tror jeg det noe sånt noe. Det jeg har jo sett flere filmer I sjangeren, men det ingen som har gått så langt I å vise oss fysiske for... Det mytiske vesenet. Ja. Altså, den synes jeg var veldig bra, så den var liksom gjennomført, og jeg likte stilen, jeg likte settinga og location, og skuespillerne var bra. Ja, og masse bra gore faktisk også. Ja. Så, ja, nei, den var ordentlig hyggelig film, den altså. Ja, så den var kul. Jeg tror jeg kommer til å bli en litt sånn kultklassiker, kanskje noe ala, hva heter den julefilmen, den... Hvem de? Ja, den, en av de nyeste som har blitt kommet oppfølgert også, tror jeg. Krampus? Nei. Krampus, ja. Litt sånn type stil, liksom. Ja, kanskje det. Bare kanskje litt mer gjennomarbeidet. Eller, ja. Krampus var gjennomarbeidet, men den var også litt sånn... Ja, jeg skjønner hva du mener. Makekast på... Ja, på femmeren, det lett. Ja, jeg synes også Antlers en soleklar femmer. He's here. Og det film nummer, hvor mange du har hatt for romskrik nå? Jeg tror det mitt femte I dag. Ja, og det, da du faktisk den regissøren vi har hatt flest filmer. Urpremiere, eller kanskje enda litt premiere før urpremiere også på din nyeste kortfilm Number 7. Hvordan nervene? Det godt å bli ferdig for å si det sånn. Det godt å se den første gang da. Det første gang den har blitt vist nå på stort lærhet. Ja. Og den vel liksom fortsatt ikke helt ferdig kanskje? Nei, vi ikke helt ferdige. Nei. Det litt lydkorrigering jeg ser I nå. Og det ikke alt som sitter og smeller det skal smelle. Og kanskje det smeller litt for svagt av og til. Men... Jeg sier at vi ikke completed, for å si det sånn. Men det godt å se da, at det var bedre enn forventet, faktisk. Ja, det bra. Fortell litt hva Number 7 handler om. Det handler jo om en dame som våkner opp. Vet ikke helt hvor hun har ikke en telefon, ingenting på seg. Og så begynner hun da å finne mer og mer døde mennesker. Og da spørs jo målet hva som skjer her. Hun blir mer og mer frustrert, men så viser det seg at hun jo blitt en del av et spel da. En litt sånn katt og mus lek. En dødelig katt og mus lek da. Mm. Ja, du sa at du var et kjærlighetsbrev til slasher, men litt som Battle Royale og litt sånn type filmer der også. Ja, det jo da. Det liksom Battle Royale, det Hunt var faktisk hovedinspirasjonen til den der. Ja, det riktig. For jeg så det Hunt, og så tenkte jeg, ja, hva hvis filmen ferdig? Og så hadde de glemt en person. Altså når Jason hadde glemt en person I 413, sant? Så ble han tatt på sengen etterpå. Og tenkte jeg, da det litt morsomt å sette morderen på... Altså det de som får si. Endelig det noen som tar tak I det, ikke sant? Og det jo da som tvisten her, og det da jeg liker best med filmen da. At det noen som får betale for det der. Det ikke Michael Myers eller Jason eller Freddy liksom. Mm. Det to simple rednecks som får svi for... Ugagnen din, rett og slett. Mm, ja, så litt sånn, får inn litt aspekt ved revenge-filmer også, da, så ja. Får du litt på slutten her. Absolutt. Mm. Ja. Ja. Og da...
Da får du bare slite videre med nerven da, så jeg kan jo si at vi likte den i hvert fall, eller nå har jeg ikke snakket med Kurt, men jeg synes den var gøy, så jeg likte også veldig godt Allodium også. Men jo, hvor det folk kan få sett Number 7? Nei, den blir jo sikkert nå ut på et sånt turnéliv da. Mm. Vi skal ha en premiere på Stord, og så viser han seg i morgen her igjen på Ramakrik. Mm. Men det blir nok litt sånn festivaler, og det som dumt med festivaler at du lover deg til festivalene. Mm. Du får ikke lov å legge den ut offentlig. Så altså, Allodium som spilte her for to år siden er fortsatt ikke mulig å legge ut lovlig. På grunn av at det tre festivaler igjen. Og når den ferdig, så blir det der. Men altså, Allodium satser vi mye mer på enn damekomedier på den da. Okay, det blir en sånn... Dette var en gagfilm. Ja. Egentlig, vi har kost oss. Vi ville lage en liten slapstick-slasherfilm. Mm. Og da føler jeg at vi har ja, mer eller mindre fått det. Så denne blir nok mer tidligere å få se. Mm. Enn da får jeg. Ja, riktig. Da har vi sett vår gode venn Severin sin nyeste kortfilm, Number 7, som ja, nå har jo dere som ser på akkurat sett et litt intervju med. Det jo da en liksom kjærlighetsbrev til ikke bare slasherfilmer, men også sånn type Battle Royale og Hunger Games-filmer. Han sa at han også... Jeg fikk ideen etter å ha sett The Hunt, da. Den har jeg på Blu-ray hjemme i hylla, men ikke fått sett den da. Men det er jo liksom litt innenfor det samme greiene da, så... Ja, det som var litt kult, men synes jeg var at du vet på en måte ikke storyen før payoffen på slutt da. Ja. Du sitter og lurer litt på hva skjer her, og så får du en skikkelig payoff på slutt da. Ja, og det er sånn typisk sånn grep som du egentlig kan gjøre i kortfilmer i mye større grad enn i langfilmer. Ja. For å sitte og vente på i 90 minutter, eller to timer, blir liksom... Men jeg synes det var kul, jeg synes han lager bra kortfilmer. Ja. Så jeg holder en knapp på Allodium enda. Ja, Allodium var liksom noe for seg selv, synes jeg, men det var artig den her også. Ja, så en sterk firer, tenker jeg. Ja, enig, sterk firer. Mm. Og apropos payoff på slutt da, ja. så vi neste film, The Night House. You were right. You were right. There's nothing. Det er en slags ghost story om en dame som mister mannen sin. Ja. Og så bor hun da igjen i huset som han bygde. Ja, og så begynner det å skje ting da. Ja, det begynner å skje spooky things. Ja. Men, ja. Men er det spooky things, eller er det noe mer under overflaten? Ja, så det er jo det da. Men litt, på, litt forskjellige ting, for hun har jo litt sånn psykiske problemer og sånn også. Så det skjer bare i hodet hennes, eller er det noe mer? Ja, eller rett og slett flere dimensjoner også. Ja. For den var litt sånn artsy, litt mer artsy enn sånn vanlig, enn den gjengs Haunted House-filmen i hvert fall. Og prøver å være en litt sånn slow burner, men det ender med mye sånn pacing rundt i skogen og pacing rundt i huset. Ja, jeg synes den ble litt kjedelig til tidligere, altså. Ja, så, ikke helt av det. Nei, så blir det en make treer på meg. Kanskje en sterk treer, kanskje. Ja, kanskje i hvert fall en treer midt på treet. Mm. Kanskje noe av det svakeste her i år, men allikevel. Som vi har sett av, i hvert fall. Altså. Ja. Vi er jo ikke her kun for å se film, vi må jo spille inn en podcast også, og det skal vi jo nå, og ja, den ligger jo da ute antageligvis allerede der du hører podcast, da. Så bare søk oss opp og hør på episoden. Hei hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny episode av Attack of the Killer Cast. Ja, fra Oppdal. Fra Oppdal. Vi har tatt turen ut fra studio og opp til Oppdal, fordi det er ramaskrik. 2021. 2 hours later. Da har vi spilt inn podcasten. Ja, den kommer jo også litt grann. Ja, nei, vi har jo ikke det. Podcasten kommer vel først kommende onsdag. Mm. Og YouTube-videoen kommer etter hvert. Jeg tror jeg legger ut en sånn liten sånn teaser-video først, og så kommer resten kanskje uka etter. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg sier det her nå, for det her blir jo i den videoen som har... Ja, så det her er jo videoen. Ja, så hvis du ser det her nå, så har jo videoen kommet, så det er jo fint da, men da vet dere i hvert fall hvordan vi tenker. Men nå er vi liksom ferdig med arbeidet. Jeg filmer litt av quizen og litt sånn sosiale greier, men så... Skal vi kose vårs? Nå skal vi kose vårs.
Da vi klare for quiz, og med oss har vi jo et stjernelag. Ikke bare det oss, men det Hans Marius, og så har vi jo Suverene Severin. Og så han en fyr fra Vestnes. Og så har vi Tommy Egon Myrbostad. Olsenmann. Så vi har laget kombolaget Ja, og nå skal vi slå Kai Olsen. Og hvis vi ikke slår den I quizzen, så slår vi den etterpå. Ja. Vinner vi ikke quizzen, så vinner vi festen. Ja. Yes! Det Michael som sitter I seilbåten. Han den eldste broren. Så ofte du ser Severin så godt. Helvete, altså. Møkka, møkka festival. Så aldri kommer tilbake. Aldri. Aldri. Ja, tenk å lage en ny film nå. Ja, ja. Ja. Da kommer tilbake. Ja. Attack of the Cinema Bizarro Cast. Vi kom på topp 5. Det en femteplass. Hannibal and other cooks are something else. Det sitter ikke på Nå må vi drukne sorgene. Det var det vi hadde fra Ramanskrik 2021. Det sånn rap, burrito eller burger eller whatever. Ja, nå begynner det å bli litt presentere. Det gikk ikke så innmari bra I quizzen, eller vi kom på, vi kom på delt femteplass. Så det ikke så gærent. Men Kai Olsen, du... Vi vet hvor du bor. Men hva synes du om festivalen I sin helhet? Ja, vi trives veldig godt her. Ja. Kjempebra miljø, bra program. Vi blir godt tatt imot, ja. Og så veldig hyggelig å liksom, møte gamle venner, sånn som Severin, Eskeland og Kai, og til og med Kai Olsen. Da. Til og med. Og til og med noen fans, ja. Så ja, jeg synes det har vært gøy. Så Du tror at vi kommer tilbake igjen? Nei, jeg tror vi prøver å komme tilbake neste år, altså. Det eneste som kan stoppe oss korona. Men ja, vi setter veldig pris på om du trykker like på videoen, eller abonnerer, og så har du lyst til å bli premiummedlem, så gå inn på attackofthekillercast.com/gopremium. Og ja, vi ses neste uke. Ha det bra!